Takk, president. Når man hører på regjeringen i denne trontaledebatten, så skulle man tro at alt går på skinner. Det er bare ett problem. Folk opplevde det ikke sånn. Høyre ble største parti i valget vi har lagt bak oss. I Innlandet ble flere kommuner malt blå politisk for første gang noensinne. I det verdiskapende Vestlandet ønsket man mer høyrepolitikk, og høyrebølgen var særlig sterk i mitt eget fylke, Nordland. Det nedslående resultatet for regjeringspartiene skyldtes blant annet regjeringen sin politikk. Den påstanden er ikke min, men fra lokalpolitikere fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet, som hadde møtt velgerne i valgkampen. Det er tydelig at regjeringen ikke vil ta inn over seg det entydige signalet fra velgerne, fra folket i dette landet. I en økonomisk krevende tid har regjeringen valgt å angripe Høyre for en politikk hvor folk skal sitte igjen med mer av det de tjener. Skattebommen fra regjeringen har kommet tett, økt straffeskatt på norsk eierskap, som formuesskatten på arbeidende kapital faktisk er, økt arbeidsgiveravgift som rammer familiebedrifter, reiseliv og gründere, skattebommen på kraftsektoren som går utover industri og kraftkommuner. Det er feil politikk, og det er ikke rart at folk reagerer og ønsker en ny kurs. Men så er det også et større bilde. Den krevende økonomiske situasjonen skyldes også forhold utenfor våre grenser og utenfor regjeringens kontroll. Men av det man kan gjøre noe med, så gjøres det dessverre noen store strategiske feilgrep. I en tid hvor strømprisene stiger til værs, industrien mangler kraft og vi trenger mer fornybart for å nå klimamålene, så setter regjeringen en stopper på hele kraftsektoren. 35 milliarder kroner i investeringer i oppgradering av vannkraft er lagt på is på grunn av regjeringens skattebomber. Og 10 milliarder på vindkraft. Investorer ser seg nå etter andre land hvor de kan investere i, hvor det er stabile politiske rammevilkår. Det skal satses på havvind, sies det. Bare ikke i Nord-Norge. For utlysningsrunder i 2025 inkluderes ikke ett eneste felt nord for Stad. Det gir en enorm konkurranseulempe for halve landet og er rett og slett uakseptabelt. Statsministeren skryter av alle de europeiske statslederne han snakket med som priser lykkelig over norske gassleveranser. Støre sier neppe til dem at han har latt seg presse av Sosialistisk Venstreparti til ikke å leite i nye områder i Barentshavet etter gass i hele regjeringsperioden. Europa har respondert kraftigere og stått mer sammen enn noen gang i møte med energikrisen og Putins brutale og uprovoserte angrep på Ukraina. De største lovpakkene i historien av Europa rulles nå ut i EU for å gjøre oss uavhengig av russisk gass, kinesiske mineraler og lede an i konkurransen med de andre stormaktene i den nye grønne økonomien. Ja, unntatt ett land. Unntatt Norge. Senterpartiet og Arbeiderpartiet står i en dyp spagat i europapolitikken, så dyp at buksene revner. EUs karbontoll baner vei for dyppløyen og varige endringer i verdens handelssystem til fordel for grønnere industri. Av den typen som Norge er ledende på. LO og NHO sier at vi må tilslutte oss dette systemet, men i regjeringen så diskuterer Vedum og Støre på kammerset og finner ikke ut av det. Dessverre er dette bare ett av mange eksempler. Det er jo selvfølgelig på et vis bra at regjeringen er i alle fall fornøyd selv med egen innsats. Men det er ikke folk og ikke velgere, og Norge taper posisjon internasjonalt på strategiske feilgrep i en krevende og farligere verden. For Høyres del så er vi klar for å ta ansvar. Oppgavene er store, men de kan løses med en annen politikk.